her, vet du, hvis du kommer her nå, det jo dette huset her. Det jo masse som skjer her. Det jo et digert hus. Men så kommer liksom, så kommer her nå. Se på alle sparkassene. Og så her. Der da, der vi. Så, ja. Så spiller vi nede i kjelleren da, her nede. Så her det scene hele veien oppover og sånn. Og så det kafé inn der. Og billettsalg her, nå skal jeg sjekke hvor mange billetter jeg så. Ikke så bra som i går, men det ganske bra. Med den veien. Ned i kjelleren. Er det noen andre som spiller der inne? Står toalettet på døra, men det det backstage også. Så her står dekken vår klar. Legg merke til lysfasiliteten her inne når du går inn. Sånn, det det da. Og så det et vindu som de ikke har trukket helt for. Hallo! Hei, Jon! Hei, sånn! Fem andre produksjoner som har tingene sine. Akkurat. Det et høl, rett og slett. Godt gammelt høl. Og hvis det hadde vært luktefilm, så kunne man lukta hvordan det liksom sånn mugg og gamle tepper. Du kjenner at her det dødt folk. Det ganske... The smell of Britain! The smell of Britain!